Hei, Lars fra Lettie 64, team Lettie 64. Jeg nå I Ale, Kungselv, og tenkte I den forbindelse å kjøre en kjapp in the bag. Kan starte med putterne. Har stort sett 5 putter I baggen, prøver å holde det enkelt, så jeg har kun 2 molder når det gjelder puttere. Putter med gauntlet, ganske innspilt. Har en veldig innspilt gauntlet, jeg bruker til høyere kast og litt løse innspill. Og så har jeg en ekstra gauntlet som jeg bruker til oppvarming og som backup hvis jeg skulle miste en av de andre gauntletene og til noen kast som jeg vil skal gå rett. Den halvinnspilt. Og så har jeg 2 harp. Jeg har en som spilt inn som går veldig rett. Og så har jeg en som ganske ny som da har en markant fade på seg. Bruker begge både til backhand og til forehand. Nå kan vi gå videre til midrange disker. Der har jeg ikke så mange. Jeg pleier å miste en I stad. Jeg pleier å ha 2 gobier I baggen. En som stabil, litt, eller det ikke stabile, men en som litt stabil, og en som understabil, som holder høyre kurver hele veien. Enkel lengde, fairway-lengde, for de som ikke kaster sånn kjempe hardt. Og så har jeg også en Justice, som jeg stort sett bruker den ikke så veldig ofte, men når jeg bruker den så det gjerne til brand-innspill, eller hvis jeg vil ha den så kommer jeg ut av trøbbel på en eller annen måte. Da kan vi gå over til fairway-drivere. Og der har jeg 2 molder. Jeg har Explorer, den har jeg 2 versjoner. En special edition som spilt inn og jeg vil ikke si at den understabil, men han holder linja si veldig fint og kan holde en høyere linje lenge. Og så har jeg også en, hvis det blåser litt motvind, så har jeg en Leaftitude Explorer I gold line. Og den tåler litt grann, går veldig rett hvis du gir den, trykker litt grann på den. Og til slutt så har jeg en Pioneer som jeg stort sett kun bruker til forehandkast. Kanskje noe backhand hvis jeg vil flekse eller trenger å komme ut av trøbbel med den også. Videre til distansedrivere. Den helt klart den største bolken I baggen min. Jeg kjører ofte Suka Kart forresten og en core bag som passer veldig fint oppi der. Dette jo, jeg kan starte med Musket, den har jeg 2 stykker av. Den vel kanskje ikke en langdistansedriver, det en Speed 10 driver, som kanskje kan sammenligne med en litt lengre, litt mer stabil Gobi. De går fryktelig langt, uten at man nødvendigvis trenger å gi så mye på den. En av favorittdiskene som jeg bruker bare mer og mer. Og så det da... Har en god del Ballista Pros. Det 1, 2, 3, 4, 6 Ballista Pro har jeg I baggen, og vi kan jo begynne med Opto. Ganske enkelt, en som veldig innspilt, som jeg bruker I medvind, eller hvis jeg vil ha litt heiseflip. En som litt mindre innspilt, som jeg bruker hvis det blåser litt mer. Og så til slutt så har jeg en Team Norge Ballista Pro I Opto, som da ganske stabil og som tåler ganske mye trøkk. Da kan vi gå over til de jeg bruker hvis det blåser litt. De tåler overraskende mye mer enn det Opto Ballista Pro gjør. Og det Goldline Burst. Disse kan I hvert fall jeg trøkke litt på. Og stole på at det ikke finner på så mye rart da. Jeg vet at den vil komme tilbake til venstre I fairway, og I tillegg til det så går den fryktelig langt når man treffer. Til slutt så har jeg en Opto X Ballista Pro, og den bruker jeg stort sett utelukkende til forehandkast. Den litt flatere, ikke så mye dome, så jeg får litt bedre forehand grip på den, og så den også ganske stabil, den I gata til Goldline Burst-diskene. Og til slutt så har jeg 2 stilettor I Goldline Burst, og disse bruker jeg
typisk hull 4 på sula på driven der. Hvis jeg kan kaste dem rett fram og så vite at faden kommer garantert. Eller så bruker jeg dem hovedsakelig til forehand kast, flexkast gjerne. Så det var vel det. Ikke så mye mer å si enn det. Anbefaler dere å teste ut selvfølgelig alle disse diskene, men hvis dere vil teste ut bare noe av det, så i hvert fall Ballista Pro, Musket og Explorer must diskene å prøve ut av dette her. Og Gobi. Vi snakkes.